Max Milos stengte dører, sitter vårt folks forfører. Lite vil han si, så han er ansatt forhører. Han er den kalde vakten som trofast støtter makten. Spør man hvorfor, er han godt betalt. En ærlig sjel som ikke deltar i hans lek, puttes i svart kartoteket. Nå synger stadig flere om hvem som skal regjere. Men om man blir farlig, får man ikke si mer. Hver hund som hever røsten blir kalt spion fra Østen. Slik fungerer et demokrati. En våken debattant som ikke setter strek, går rett i svart kartotek. Men Stalin slåss mot Hitler med dogmer og kapitler. Sitter halve Norge snilt og tro på sjefstitler. Et skrik kan overdøves, en undersått kan sløves. Men en idealist har aldri fred. Om noen år vil landet vite hvem som svek. Det blir et fint kartotek. Vi nevner i pleng, på Stortinget har vi ro. I næringslivet har vi så. I hæren nevner vi. Og i politiet kan vi bare ta med. For så snakke om en del av den norske presse vi har, for eksempel. Og andre deler av den norske. Og ikke få glemme.